Det er alltid gøy dette med tingene man ikke får sett på TV, som blir klippet vekk, eller som produksjonen kanskje ikke vil at de aller fleste skal se. Ja, og reality-deltakere er jo kanskje noen av de som er best til å finne visse smutthull i regelverket der. Ja, der er vel heller ikke Exxon Beach-deltakerne noe ute. Det som overrasket meg mest var at jeg synes vi fikk liksom lite snacks. Så jeg husker at den ene gangen gjemte jeg snacks inn i stekovnen, for vi brukte ikke stekovnen. På festen så gikk jeg og gjemte den beste alkoholen. Så på Andreas Drisor, han var sånn, hallo, Siv, gjemme alkohol. Jeg bare, hysj, du må ikke si det, for hvis du sier at jeg gjemmer alkohol, får du med mindre av den gode alkoholen. Hvor mye alkohol får du på festen? Du får jo veldig mye, men... Vi stopper når, ja. Når du blir på en måte alt for dritings. Den padden, den lager ikke lyd. De skrur opp lyden på maks, så er det munnen her, og så er det bling! Så du støkker bare ekte. Så støkker du jo til, da. Men ja, men det var jo, jeg ble så skuffet. Jeg ventet av den der fete pling-lyden, så hører jeg bare en annen pling. Og jeg husker at jeg leste jo når jeg skulle sende hjem liksom Therese Mokka der. Oi! Monika, Henrik, Therese, ferien deres over. Hvor måtte jeg lese det to ganger? Fordi at jeg begynte å hylegråte med en gang, fordi meg og Therese og Mokka hadde blitt veldig close, og meg og Henrik hadde blitt veldig, veldig close den kvelden. Ja, jeg elsker Henrik. Hjem. Er det musikk der hele tiden? Nei. Altså, så alle festene er sånn. Det er derfor... Vi har ganske lav musikk på festene. Vi har som ikke på musikk på festene. Så lenge vi danser, så får vi høy musikk. Men tingen er at du må alle holde kjeft, og tror du du får sånn 14 til å holde kjeft? Nei, det gjør du ikke. Jeg hadde egentlig med meg håndjernet. Jeg ser for meg noen hadde lov å sove, så hadde jeg godt tatt håndjern på, og de bare så...